Nautismus har valgt deksene Paladin, Priest, Druid, Warlock og Warrior. Og matpakka har valgt å banne Nautismus sitt Druid-dekk. Matpakka har Warrior, Mage, Paladin, Warlock og Druid. Og Nautismus har valgt å banne matpakka sitt Mage-dekk. Mage har vært et veldig vanlig ban i den turneringen. Begge spillerne som spilte i går bannet hverandres Mage-dekk. Men det virker ikke som... Men det ble noe helt annet bannet hos Nautismus, ettersom han ikke spiller Mage i det hele tatt. Heros versus Uther! I will fight with honor. Victory or death! Første match blir mellom Warrior og Paladin. Det virker som om vi spiller en veldig kontrollorientert Paladin-deck. Så det kommer nok til å bli en lang match etter. Kan hende her at Malpaka ønsker å coine ut Acolyte of Pain for å kunne begynne å trade med Nautismus sine Silverhand Recruits og tracker cards. Eller om han bare ønsker å tappe og... fortsette. Han lar denne Silverhand Recruiten bli på bordet og bare armor up. Her kan Nautismus velge å trade inn i denne Acolyte of Pain såpass mye at matpakket kommer til å overdraw. Altså han kommer til å ha 10 kort på hånda dersom Nautismus angriper den med 1 minion om gangen. Matpakke fjerner seg med denne Knife Juggleren først som sist, ettersom den kan være veldig farlig i Paladin-deck. Ettersom Paladin er i stand til å samle mange småninger. Nautismus fikk heldigvis Divine Shield på Knife Juggleren sin, og er derfor i stand til å beskytte den. Mest sannsynligvis denne turnen. Matpakke har Harrison Jones på hånda, men ettersom han sitter på 10 kort allerede, så ønsker han ikke å trekke 2 til. Han velger likevel å ødelegge Cog-hammeren til Nautismus. Selv om det kan hende at Harrison Jones egentlig ble spart til større våpen, sånn som Ashbringer eller True Civil Champion, som Nautismus mest sannsynligvis har. Jeg vil si at matpakka har ganske stor fordel i denne matchen, ettersom han sitter på en hel del mer cards enn Nautismus, og han har en del flere minions, mens Nautismus for det meste sitter på spells. Men matpakken må være forsiktig med å ikke overextende alt for mye, altså ikke legge på alt for mange minions, ettersom Nautismus sitter med quality og consecration combo som kan fjerne det meste på boardet hans, som ikke har deathrattle effects. Hit.
Nautismus spiller Shield Maiden og trader med... Jeg mener Matpakke spiller Shield Maiden og trader med Nautismus sin Silver Hand Recruit. Ofte ønsker man å bli kvitt dem fordi man ikke ønsker at Paladin skal få kombinasjoner med sånn som Quartermaster combo. Spørs om ikke å spille Equality Consecration her var litt hastet av Nautismus, eftersom det er nesten det eneste som kan få han tilbake i matchen senere. Så vi mappakker en liten tabbe med å attacke med Armorsmithen først. Ettersom at den da dør til Whirlwind, mens han kanskje heller ønsket å spille Whirlwind for å poppe Divine Shieldet på Shielded Minibot og drepe Silverhand Recruit. Her ser vi at Nautismus har i hvert fall trukket del 1 av Quartermaster-komboen med Muster for Battle. Hvis han får i gang denne kombinasjonen, så vil likevel mappakker være i stand til å fjerne alle de minionsene, fordi han sitter på Barrowgeddon og Whirlwind. Reporting for duty. Så ser vi Matpakke får enormt mye value for deathbiten sin, og er i stand for å carry hele bordet til Nautismus omtrent bare med det våpnet. Dr. Boom er et veldig bra drawer, ettersom han kanskje måtte ha bare spilt Lay on Hands med full håp på denne turnen dersom han ikke hadde trukket noe som han kan spille. Men ser vi også at Matpakke får big eventer, og kan han ønske bare å bruke den først som sist. Det ser ut som Matpakke kommer til å spille Whirlwind her for å cleare bombsene til Nautismus, og velger derfor å attacke med minionsene sine først, sånn at dersom de dør til bombene, så får han den damagen på facet til motstanderen uansett. Her kan Matpakke velge å trade inn i Dr. Boom og få den med en håp dersom han ønsker det. Eller han har også mulighet til å spille Big Game Hunter eller Execute. Men jeg vil jo tro at han ikke ønsker å miste denne Sylvanasen, fordi den legger så mye press på Nautismus. For at Nautismus skal komme seg tilbake i denne versen, så vil jeg tro han kommer til å trenge en Consecration ganske snart. Her kommer han til å få fantastisk value for Barrowgeddon, ettersom de kommer til å drepe alle Silverhand Recruitsene til Nautismus. Men nå nærmer Matpakke seg Leafall ganske snart, ettersom han har Alexstrasza, og kan sende Nautismus ned til 5 HP denne turnen dersom han ønsker det. Han har såpass god kontroll på denne matchen med effektivt sett 48 HP. Så det ser ut som det er lite sjans for Nautismus å komme seg tilbake inn i denne matchen her. Som forventet så bruker Matpakke Barrowgeddon for å clear bordet til Nautismus.
Og jeg vil mest sannsynligvis tro at matpakket kommer til å ha liv på neste turn. Nå har han også 12 damage combo med Garrosh Hellscream og Cruel Taskmaster. Nå ser det ut som Nautismus klarer å lede seg en turn til i hvert fall med Anti-Killbot. Matpakke velger å spille Ragnaros i stedet for å spille Dr. Boom her. Noe som jeg setter litt spørsmål rundt. Jeg tror at det å utvikle Dr. Boom gir deg bedre tempo her. Men jeg tror nok matpakke har denne matchen i boks uansett. Det er veldig lite noe som vi skulle gjort med situasjonen akkurat nå. Matpakke velger å bruke både Cruel Taskmaster og Execute i stedet for å shieldslamme Harrison Jones. Jeg vet ikke helt hva han sparer shieldslammen til, det virker som om Nautismus spiller en ganske aggressivt Paladin deck. Og at han like godt kunne brukt shieldslam på Harrison Jones. Da ser vi at matpakke er 1 damage unna lethal med Groma Shellscream pluss Dr. Broom og Cruel Taskmaster. Nå er faktisk matpakke fortsatt 1 damage unna lethal. Og det er ingenting han kan trekke ned på øyeblikket som vil gjøre at han har lethal. Captain Greenskin er jo et kort som vi ikke har sett mye til tidligere, men som har fått sett litt play i Rogue og Paladin decks i det siste. Det er jo alltid spennende å se nye kort som blir brukt. Gratulerer til Matpakke som tar første matchen her mot Nautismus.